Jeg mener jeg tar mat om, jeg bare tar noen video, jeg. En til. Ja. Jeg skal ikke ha maten alt for mye, for når de har fått, når de mette på en måte, så har de ikke så veldig lyst til å fly. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Ikke så veldig lyst til å stikke ut på løpetur, jeg heller, etter hvert. En til. Ja, har du vist det til kollegene dine, eller? Ja. Nå er skinny kjent på huset. Mm. Er skinny kjent på huset nå, eller? Ja. Det var mange som tok seg en titt i esken når jeg hadde den stående på. Mm. Mumse, mumse. Det var det.